Ja, kanskje jeg kunne hjelpe dem. Hold den. Ja. Oi, den var lang. Ja, det... Kan du kutte den der? Nei. Var det snabben som stikker opp der, hadde jeg? Gistangen. Den kan du bare fjerne, den har jeg ikke noe bruk for. Ja. Veldig bra dette her, du. Bare du kan ta så spissen litt foran, så blir det lettere for meg å treffe garasjen. Hvor mange hester har du her, da? 150. Det er lite, du. Vi sier 300, vi, og så leverer du på torsdag. Umulig når det gjelder bil. Fullt mulig når det gjelder PC. Cnet lanserer sin egen PC. Satt sammen i Norge nøyaktig slik du vil ha den.